Og så var det først etter at jeg var blitt gravid, når vi liksom da begynte å skulle ordne dette juridiske, at vi liksom skjønte at det var ikke mulig. Nei. Vi kunne faktisk ikke sikre sønnen vår juridiske rettigheter til Anne Mettes familie, og vi kunne ikke sikre henne juridiske rettigheter. Ja, for vi måtte søke om adopsjon i tid. Vi måtte søke om adopsjon, men som hovedregel, altså det var da en stebarnsadopsjon, og som hovedregel så skulle ikke det godkjennes før barnet var 12 år. Mm. Det var da i 2003. Og da tenkte jeg at men dette er jo helt absurd, og dette kan jo ikke være meningen, og dette handler jo bare om at lovverket ikke er tilpasset en ny virkelighet. Det kan da ikke være så vanskelig å gjøre noe med det. Og så tok jeg kontakt med Marna Eide, og Aina Haran. Fordi jeg visste at de var i gang med det samme, og drev og skulle få barn og sånn, og sa, vet dere at vi ikke forsikret barna våre? Og de var sånn, ja, det har vi også akkurat opplevd og oppdaget. Hva skal vi gjøre? Og så sa vi, nei, men vi må endre den loven da, helst før barna våre blir født. Sånn at det her var da i altså våren 2003 og sommeren 2003. Og målet var vel å komme i land før budsjettbehandlingen på høsten. Så da skrev vi rett og slett bare en ny versjon av barnelova, bare sånn for å vise hvordan dette veldig enkelt kan gjøres. Veldig få formuleringer vi trenger å gjøre noe med. Jeg skrev den på nynorsk, for barnelova var på nynorsk. Og så begynte vi å ringe rundt til stortingsrepresentanter. Vi delte bare Stortinget mellom oss, og så ringte vi alle på Stortinget. Mm. Og de aller fleste sa jo, ja, men dette var, kan umulig ha vært intensjonen, og nei, dette var underlig. Mm. Og så hadde vi noen møter, og så prøvde vi å ta kontakt med LLH, som var helt uinteresserte i å gjøre noe med dette. Den daværende ledelsen LLH syntes ikke det var viktig. Nei. Rett og slett, de syntes ikke det var en homosak i det hele tatt. Det skal også sies at den daværende ledelsen LLH bestod av menn. Men hvordan var det politiske miljøet da? Altså, hvordan ble dere tatt imot der hos de forskjellige partiene? Vi ble stort sett tatt veldig godt imot. Mm. Det var en FRP-er som sa at han syntes at denne måten å få barn på var så fæl. Mm. At han mente at det var riktig å diskriminere mitt barn for at det skulle bli født færre sånne. Men han var jo den eneste som sa noe sånt høyt. Og så var det jo klart mye motstand i FRP. Mm. Og også i Høyre. Yeah. Sånn at resten av Stortinget opplevde jeg liksom bare at var for. Mm. Synes at dette var et helt strålende forslag, egentlig. Men vi hadde da ikke flertall. Og Kristelig Folkeparti selvfølgelig. Ja, ja. Og Senterpartiet også var jo, altså, vi hadde jo ikke flertall. Og fordi vi ikke hadde flertall, så fikk Venstre lov til å stemme for. Sannsynligvis hadde Venstre ikke fått lov til å stemme for. Altså, de var jo i regjering med Høyre og Kristelig Folkeparti. Mm. Og sannsynligvis hadde jo regjeringen røket hvis vi hadde fått gjennomslag og Venstre hadde stemt for, på en måte. Sånn at vi var, fordi Venstre fikk lov å stemme for, så var vi jo bare en stemme eller to fra at det faktisk gikk igjennom, da, det som da ble et representantforslag, altså et dokument 8-forslag, het det den gangen. Men i hvert fall så gikk det da ikke igjennom, etter at vi hadde jobbet hele høsten, og ringt og snakket med så utrolig mange mennesker. Jeg var så lei av stortingsrepresentanter. Men fikk ikke gjennomslag, og så skjønte vi på en måte at okay, det her er et litt lengre lerret å bleike. Da. Vi må faktisk belage oss på litt sånn lang hold. Og det kan ikke vi tre sitte og gjøre alene. Særlig ikke fordi Aina da bodde på Haramsøy. Altså, det var bare to av oss som var i Oslo og kunne gå i møter og sånt.
Så da startet vi Foreningen for partnerskapsbarn.